skjønte fort det var noe i veien. Følte meg krank og klein, koldbrann i både bein. Nakken var stiv, jeg var desperat. Prøvde med hummepat, helt uten resultat. Gikk og testa laserstråler, en kinamann stakk med med nåler. Jævlig vondt, huttetu. Våkna med blodpropp og hudeksem. På toppen fikk jeg emfysem. Trengte utlagt tarmsystem. Fastlegen min var ikke stort i tvil. Jeg reiste dit med sykebil, men ble sett hjem med 3D-sprin. Det der er helt normale plager. Du blir frisk om 4 dager. Han tok feil, grøss og gru. Hva sa du? Så reiste til Snåsamannen Joralf. En sliten gammel mann som har vært mye debattert. Noen kaller han for Edar. Jeg har sett at han helbreder. Sjuke folk blir kurert. Joralf la handa på panna mi. Han har ei mystisk energi, så fjerne gikt og allergi. Jeg dro i rullestol på hurtig sjekk. Sjukdommen vart borte vekk, og rullestolen fikk nye dekk. Jeg vart så frisk, jeg gråt ei tåre. Han fjerna til og med harde skåre. Gjett om jeg blei sjarmert. Så hipp hurra for Snåsamannen Joralf. En sliten gammel mann som har vært mye debattert. Med frelst for meg tok sjansen. Jeg og Bjarne Håkon Hansen vart fullstendig kurert.